Bjørndalen går for en tredjeplass I mål, men det også blir tøft, for Eberhardt mann bak. Her står Emil Hegle Svendsen, start nummer 101 av 103. Og nå har du sjansen, Emil, til å endelig være øverst igjen for første gang siden desember 2014. Han var jo strålende form før jul, så ble han syk og lå syk I jula, har brutt I januar til å... Det ikke alle som like flinke til. Skal vi ta Emil Hegle Svendsen inn til åpningspunktet. Det Johannes Tingnes Bø har jo passet der på beste tid. Ja da! 1,6 foran forkant. Og hans plan var å starte kjempehardt og bare øke, tror jeg. Her ser vi at det bra start. 4,3. Tarjei går noen meter foran Emil. Ja. Tarjei på andre runden, Emil på første. Moderat åpning på Svendsen målt mot Johannes Tingnes Bø. Ja, vi får et veldig klart svar her. De som har de høye startnummer 96 og 101, de går veldig fort den første 1,1 kilometer her. Ja, Tarjei inn og... Tarjei til stående, tiende. Emil til liggende. Tiende beste inngang på Tarjei. Her gutten fra Trondheims skiskyttere klar. Da kan jeg kikke på Tarjei, ja. Tarjei begynner bra. Ja, bort på andre skuddet for Tarjei. Ja. Svendsen bommer på liggende. Ja. Og Tarjei på en rute. Ja, det bra gjennomført med en I treff av Tarjei Bø. Og Svendsen da litt på defensiven med en runde. Fikk en bom venstre. Men skyter han fullt på stående, så skal han vel kunne være med normal langrennsform. Hvordan langrennsfarten hans I dag, Torgeir? Ja, nå drever jeg med noe annet her. Ja, det greit. Svendsen 9,6 sekunder bak for Kad inn til skyting. Ja. Så han må skyte fullt på stående for å ha sjans til å tukte franskmannen. Men nå det jo Doll som den store utfordringen, får vi tro. Vi må vel tro at tyskeren holder unna. Ja, holder på 70 år det. Nå skal vi se avstand der da, til Doll. 39 sekunder han bak. Det var 20. Her, og 32,9 Pfeiffer, Svendsen bak Pfeiffer. Tarjei Bø 39 sekunder bak Doll ut fra skyting. På 13. Plass. Ikke mer enn 15 bak Bjørndalen, for eksempel. Neida, det et kjempebra løp han gjør, Tarjei Bø. Men jeg tror det norske gullhoppet akkurat nå heter Johannes Tingnes Bø. Ja, trolig det det. Da får bare Emil håpe på at det fryser, men han 45 sekunder bak Pfeiffer da, for eksempel. Med en runde. 38 bak. Her må du bare gå på, Johannes. Emil starter midt I. Ja, det på Emil også. Treff høyre. Se på Svendsen. Midt I. Ja. Og bommer. Og bommer. To runder totalt. Stopper de to, kom litt ut av det der, klarte ikke hente seg inn, hårfin bomunder. 6 sekunder altså, som Johannes var foran Benedikt Doll ved 7,7 kilometer. Vi får et nytt punkt ved 8,5. Dette spennende. Svendsen med to bom I dag. Ikke helt fornøyd selvfølgelig med å bomme der på slutten nå. Johannes, nå det kampen mot Doll det dreier seg om. Og det må være Johannes på sitt beste løpe om han skal kunne ta det. 25. Plass ut for Svendsen. Det jo kort opp med tanke på en jaktstart. Han gikk jo en gnistrende jaktstart med start nummer 17 I fjor og tok med bronsemedalje da. Ja, men det gnister ikke helt av Emil. Det en sånn sterk sånn koloss som går, men han får ikke noe gratis her. Han ser litt halvtung ut, altså. Litt som Emil vi så han I forrige sesong. Jeg redd for det. Johannes var altså 9 sekunder, og så var det blitt 6 sekunder ned til Doll ved 7,7. Ja, den fighten handler om han ledet med 9. Men her I dag så det jo bortimot perfekt. Emil, han forsvant litt ut av det, han. Han gjorde det, rett og slett. To bom på Emil Hegle Svendsen I dag. To bom hadde jo også Martha Forkad, for eksempel. Og det over minutter bak Forkad her til en 36. Plass. Emil Hegle Svendsen 1,33. Bak, og jeg vil ikke tro I et VM på en jaktstart. Han vet jo at mange av de beste har bommet mye, at de kan gå for fullt. Så dette en Svendsen som ikke har hatt dag. Dette jo heller ikke bra. Oi, oi, oi. Dette heller ikke bra. Emil Hegle Svendsen. Nei, det en ting Johannes som har gått ned I kjelleren og presset alt I kampen om gullet. Verre at Emil... Dette ikke bra. Han ikke kommer medisinsk helt... personell, ser vi her. Dette ikke bra. Her ser funksjonærene bekymret ut for Svendsen som ligger der. Skina av, fått hjelp til å få av de. Fikk det veldig tøft på siste runden her, Emil. Overraskende. Ja, det var alt for mye han tappte til at dette her var normalt. Ja.
Så han har rett og slett hatt en veldig, veldig dårlig dag I sporet, men hva det som skjer her nede nå I målområdet? Dette liker vi ikke å se. Det jo IBU-doktoren som der borte og prater med nå, ser jeg. Ja, det rutinemessig, så kommer jo de også fram og sjekker hvis noen blir liggende lenge. Prøv å få kontakt med den her. Ja. Ser ingen fra det norske støtteapparatet akkurat nå. Nei. Prøver å ta våpenet, ser jeg. Emil, hvordan går det med deg? Ja, han er I hvert fall I bevegelse. Han I hvert fall bevisst I hvert fall. Det godt å se. Ja, han rørte armen der. Ja, han har det vondt. Jeg tror han faktisk har besvimt. Ja. Ja. Han helt hvit I ansiktet, så vidt jeg kunne se. Det virker litt omtumlet etterpå her, men... Ja, jeg har det bra, sier Emil. Benedikt Dahl, congratulations. Thank you. First victory and your first world championship. Her situasjonen rundt Emil Hegle Svendsen, og vi hørte han sa at jeg har det bra. Nå har den norske legen Petter Sørensen kommet bort også for å bistå og snakke med Emil, men helt bra har han det jo ikke, Torgeir. Nei, det klart han ligger ikke der hvis det ikke noe spesielt. Han så veldig omtåka ut og omtumlet rett etterpå. Så jo veldig treg ut på siste runden, så tyngre ut enn vanlig. Men det først etter målgang han har sett, skal vi si, unormal ut her. Ja, vi så det på vei ut, som du sa. Så jeg vi ser det på tiden også. Veldig usikker på om vi får se Emil Hegle Svendsen her på en Ajax-start. Det jeg ganske sikker på at vi ikke får. Han taper 40 sekunder på siste runden, da. Ja. Det holder beina opp seg, så det betyr at han har dårlig med blod I huet. Ja. Det vel klassisk. Ja, vi så han var veldig hvit I ansiktet der han lå. Ja. Ikke hyggelige bilder å se, Emil Hegle Svendsen. Men får kyndig hjelp her. Han I trygge hender her, så det ingen fare sånn sett. Så blir det en vinersnitzel på hotellet I kveld, så blir det bra. Ja. Det var vel forbeholdt hvis de tok gull, det. Ja, men jeg tror det også, hvis man har vært så I kjelleren som det Emil har vært nå. Vi håper at det bare utmattelse, rett og slett, og at det ikke noe som har skjedd her. Emil Hegle Svendsen som hadde muligheten her med et sent startnummer da, men vi ser på langrennstiden at han har ikke hatt dagen. Nei, og det det samme som på mikstafetten her. Det drama både I løpet og utenfor etterløpet. Kritisk dette. Ja, og trist å se at Emils VM-sprint skulle ende på den måten. Ja, kastet litt skygger over den fantastiske idrettsdagen vi har hatt her også. Med sølvmedalje til Johannes Tingnes Bø. Etter et, det vel Ole Einar som borte, ikke sammen der? Ja, det. Det klart, hvis han har hatt noe underveis, så har han jo uansett presset seg tøft. Når du går en VM-øvelse, så gir du alt til det svart, og til du nesten besvimer. Du så innstilt mentalt på her skal jeg ta ut alt. Emil vet jo det. Han var 17. Mann på sprinten I fjor og tok medalje på jaktstarten, så han går jo for fullt hele veien. Hadde det vært på en treningsøkt, han skulle kjøre hardøkt, og det gikk så tungt, så hadde han jo selvfølgelig stoppet og brutt av økta. Det kan jo ikke nesten gjøre I en sånn VM-sprint, eller det sitter I hvert fall veldig langt inne. Det gjør det. Her ser vi også vicepresident I IBU, vicepresident for medisinske saker, Jim Carabre, som lege med den grå jakka, også på plass. Og... Ja, det noe hele tiden VM med Tysklands gull I mikstafetten. Kommer nesten I skyggen av drama mellom Forkad og russerne etterpå. Her kommer nesten gullet til Dold I skyggen av disse bildene. Og se her på Emil, se det ansiktsuttrykket. Han ikke... Spesielt pigg, for å si det rett ut. Nei, han helt ute. Nesten helt bortatt igjen. Han helt ute, Emil Hegle Svendsen. Uffa meg. Skjære grimaser. Nei. Han skårer noe ordentlig grimaser etter sin stående serie også. Her det av med jakker og varme Svendsen. Skulle vel snart ha fått løften over båret, synes jeg. Da, kanskje. Ja, han har en båre der. Ja, og så fått litt varme under. Hva skjedde med Emil Hegle Svendsen? Dette her dramatisk. Sand. Dette ikke hyggelige bilder I det hele tatt. Sanitetstjenesten på plass da, den lokale fra arrangøren. Og så har vi både superveteranen Ole Einar Bjørndalen der, og den norske legen. Tatt av seg jakka, og...
skal støtte opp under hodet til Emil Hegle Svendsen, som ligger der. Her fysioterapeuten. Fins hinteregget fra Italia. Kanskje på vei til å hoppe over gjerdet. Han fulgte jo Johannes rett etter målgang. Ja. Nå må han kanskje flytte fokuset over på mannen som ligger ned her. Og det gjør Fritz Hinteregger fra Italia. Ja, dette var en kjedelig avslutning på en fantastisk konkurranse. Emil Hegle Svendsen ligger nede for telling ennå. Og han gikk i mål for mange, mange minutter siden. Sigfred Masse, what is happening with Emil? I don't like it for sure. It's I think it's maybe give too much power on the track, and he's getting better. He's sitting. I think just it's he gave a lot of power. You know, it was warm today, and this a longer period to wait before. You know, you can use your energy standing and waiting for. Waiting for the race, you know, and I think that he is okay now. He is walking. 10 minutter og 10 sekunder etter at han gikk i mål, så Emil Hegle Svendsen på beina. Thank you. Og det godt å se. Ja. Det er nesten det beste med dagen, det. Det det lykkeligste øyeblikket vårt i dag, Torge. Ja, og det sier ikke lite. Vi var ganske høyt oppe da, Johannes smalt inn på stående her. Så var vi bekymret for Emil også lenge nå. Foran publikum skyldes der nesten på øyde med det gullvinneren Doll fikk for noen minutter siden. Gjør det. Uff og huff, det var dramatisk. Og Emil opp igjen, og det det viktigste av alt. Da kan medaljer være medaljer, og VM være VM.